men vi skal samtidig følge opp den samarbeidsavtalen vi har mellom de fire partiene. Vi skal som regjering ivareta den balansen som ligger i samarbeidsavtalen, hvor vi både skal stramme inn og myke opp. Det vil regjeringen følge opp. Du bekymret for at det debattklima som skapt mellom regjeringen og særlig FRB og sentrumspartiet kan skade samarbeidet? Det i hvert fall viktig av oss alle fire å ta et felles ansvar for og understreke alt det gode vi får til hver eneste dag, for vi bringer også dette landet i en ny og konstruktiv retning på mange viktige områder. Og så det heller ingen tvil om at vi i en del saker har politisk uenighet, og da må vi kunne diskutere det på sak. Jeg lurer på om du var bekymret for samarbeidet. Jeg mener at det mye godt i samarbeidet mellom de fire partiene som vi skal ta vare på. Det har vi alle fire et felles ansvar for å gjøre. Var du Per Sandberg om å ordne opp med KrF? Per Sandberg har gitt sin klare og uforbeholdende beklagelse i dette. Det jeg veldig glad for at han har gjort. Jeg har selvsagt snakket med Per Sandberg om dette på samme måte som jeg også har snakket med Knut Arild Hareide. Og så tenker jeg at vi nå må roe gemyttene ned og fortsette å utvikle god politikk til beste for Norge fremover. Takk. Det sa altså Siv Jensen til Politisk kvarter i går kveld. Politisk kommentator i NRK, Lars Nehru Sand. Siv Jensen sier Sandberg gikk for langt. Har FRP da klart å legge denne ballen død? Ikke helt, også fordi den skaper så store bølger nedover i KrF og Venstres organisasjoner. Jeg tror nok ledelsene er mer samkjørt nå enn de var for da litt under et døgn siden. Men dette skaper noen inntrykk av regjeringssamarbeid og en kultur som både grasrota i partiene legger merke til, og det preges av at unnskyldningen fra Per Sandberg har store forbehold, slik som KrF-lederen opplever det helt tydelig i hele går kveld. For Siv Jensen sier de har fått en unnskyldning, og at de to nå kan gå videre, men det ser ikke så enkelt ut fra den andre siden. Nei, og det der dette begynner å handle mer om lederskapet til både Siv Jensen og på sikt også Erna Solberg, som må se at en av partilederne i samarbeidspartiene, Knut Arild Hareide, er så kontant mot Per Sandberg som han var på radio og TV i går. For de to partilederne i regjeringspartiene så handler det om hvilken kultur skal vi ha, hvordan forholder vi oss til hverandre, hvordan er tilliten og den personlige kjemien som vi bygde opp over år. Dette ikke en krangel om søndagsåpne butikker hvor man enig om å være politisk uenig, eller en budsjettkrangel om skattelette hvor man kanskje må file på beløpsstørrelser og møtes på halvveien. Dette handler rett og slett om hva slags respekt man har for hverandre og hvordan man omtaler hverandre, og det der man savner en Siv Jensen og Erna Solberg som er enda tydeligere på å sette lederskapet på plass. Gjør dette debattklima at samarbeidet seriøst er oppe til vurdering i KrF? På kort sikt er det nok ikke det, men det er klart at dette kommer til å bli husket i 2017 og påvirke Kristelig Folkeparti. Bygger jo Knut Arild Hareide selv opp til sin egen fallhøyde for å si til Sandberg at nok er nok. For skulle det nå en gang til komme et angrep fra Sandberg på Kristelig Folkepartis gjennomslag sammenlignet med deres størrelse eller noe annet, så må jo Hareide vite hvordan han skal i fremtiden forholde seg til både Sandberg som person, FRP som parti og regjeringsprosjektet som prosjekt. Men Sandberg selv står han støtt og trygt fortsatt i FRP? Ja, det gjør han. Jeg tror alle skjønner at han gikk for langt i går. Alle skjønner at beklagelsen var mislykket, men at han mistet flertallet i landsmøtesalen sin, det virker svært litt sannsynlig nå. På Dagsrevyen i går kunne vi høre Høyre-ordføreren som mener politireformen ikke er en nærpolitireform. God morgen i Vesterålen, ordfører i Andøy, Jonny Solsvik. God morgen, god morgen. Hva slags effekt er det du frykter politireformen vil gi? Veldig enkelt sagt så frykter jeg at den kan utvikle seg på samme måte som den politireformen vi gjennomførte fra 2000, og som ble i 2001, 2003, som ble evaluert i 2006. Hadde tilnærmet helt like intensjoner om å
om å få et bedre politidekning ut i distriktene som formål, og vi vet at resultatet ble det helt motsatte, nemlig en sterk sentralisering av politiets virksomhet som gikk på bekostning av politikraften ute i distriktene. Og det er det jeg synes det er betimelig å påpeke når vi nå skal inn i en ny reform. Du har jo selv bakgrunn som lensmann. Hva er det som gjør at du frykter at dette er effekten da? Først og fremst er det den erfaringen vi fikk med, knyttet til at vi for å si det litt sånn overordnet, at vi formidler et budskap som går på at jo større enheten blir, jo bedre blir det også ute i distriktene. Det er i forhold til politi- og lensmannsetaten som viser erfaringen vår at det ikke er tilfelle. Vi har en altfor dårlig beredskap ute i distrikten i dag. Vi er faktisk så dårlig i mitt område at vi vil ikke med dagens situasjon ha noen muligheter til å oppnå det responskrav som ligger som målsetting i den nye reformen. Nærpolitireform blir jo nærmest brukt som en overskrift for reformen. Er det en uærlig kommunikasjon fra regjeringen da? Nei, jeg vil ikke bruke uttrykket uærlig, men jeg synes at man i tillegg til å kalle det for nærpolitireform, så burde man ha sagt veldig tydelig hvilke utfordringer som er tilknyttet for å oppnå den målsettingen. For meg er dette med politiets tilgjengelighet når folk trenger det, uansett hvor de bor her, kanskje den aller viktigste elementet i en nærpolitimodell. Og så vil det helt sikkert være slik at det må endring til. Og det er veldig mye bra i denne reformen. Men i forhold til operativ politidekning ute i distriktene, så tror jeg det er viktig å få sagt allerede nå i starten at det må mye mer til enn å vedta målsetting i en reform. Vidar Brein-Karlsen fra FRP, statssekretær i Justitsdepartementet. Er det rett å fremstille dette som en nærpolitireform? Ja, absolutt. Det er det klare målet for oss, akkurat sånn som Jonny Solsvik her tar opp, å få politiet nærmere folk der folk bor, i lokalsamfunnene, når de trenger det. Vi skal huske bakteppet, og som også Solsvik er inne på her, så har 22. juli kommisjon og politianalysen viste oss at det står ikke bra til. Og Jonny Solsvik sier det, beredskapen er ikke god nok i dag. Og det er det vi skal gjøre noe med. Og hvis vi da klarer å la politiet få organisere seg bedre, for det fikk de ikke lov til sist gang på grunnplanet. Og ja, det er litt av feil. Han viser til forrige reform, hva er det som er så annerledes med det dere legger opp til? Det er sist gang så gjorde man noe med politidistriktsstrukturen. Men man tok altså ikke de grepene som er nødvendige, også på det lokale plan. Det stoppet halvveis, og det ble dårlig. Nå skal vi gi politimesteren og politidirektøren en mulighet til å organisere oppgavene bedre, slik at ikke lensmannen på Andøya sitter med en portefølje som er kjempestor av ulike forskjellige oppgaver, men vi skal samle de oppgavene slik at enkelte blir veldig gode på det de skal gjøre. Kan det være at det er en forskjell fra forrige reform, Solsvik? Nei, jeg synes statssekretæren her beskriver utfordringer veldig godt. Fordi at man får ikke den effekten han beskriver bare gjennom å gjøre disse endringene strukturelt, både på distriktsnivå og på tjenestestedsnivå. Hva må til da? Det må ikke bare tenke. Jeg synes det er dokumenterbart at det må til en vesentlig styrking av operativ politifolk ute i distriktene. Flere folk og penger, med andre ord. Altså i vårt distrikt, i Vesterålen så må nesten den operative kapasiteten i form av antall operative politifolk må dobles i forhold til i dag for at man skal kunne oppnå responskravet i politireformen. Det må dobles. Og det er vi godt.